Hei og hjertelig velkommen til Stiftelsen Dam sitt årsmøteseminar. Mitt navn Lilian Elvestad. Jeg så heldig å være styreleder for Stiftelsen Dam. Og så har jeg også en daglig jobb med å være generalsekretær I Funksjonshemmedes fellesorganisasjon, så vet dere det. Vi står her på en hyggelig scene I et intimt lokale. For de av dere som lurer på hvordan jeg ser ut, så har jeg sånn halvlangt hår, har kledd meg litt vårlig I en lys bukse og lyseblå skjorte, og jeg har etter hvert blitt nødt til å bruke briller. Men det går også fint. Som dere vet, årsmøteseminaret I år, det I et jubileumsår. Stiftelsen Dam fylte 30 år, fyller 30 år I år. Det 30 år siden denne stiftelsen ble opprettet. Tiden går fryktelig fort. Og hva da vel mer naturlig enn å bruke seminaret til å snakke om kjernen I det vi til for? Nemlig å bidra til bedre helse og livskvalitet gjennom deltagelse, aktivitet og mestring. For det jo det som forkortelsen I DAM. D-A-M. Og det det bokstavene I navnet vårt står for. Og det tre ord som rommer utrolig mye. Og vi skal I dag forsøke å angripe disse ordene, fylle dem med innhold på to ulike måter. For det første så selve formatet på dette seminaret en del av det. For målet at dette seminaret skal bli tilgjengelig for alle. Sammen med Supervisuell og Media LT tester DAM I dag ut en samlet løsning for synstolk, tegnspråktolk og skrivetolk. Både for dere som her I salen, men ikke minst også de som følger seminaret via strøm. I et annet rom på bygget det to tolker som fortløpende skriver og synstolker arrangementet. Det kan dere blant annet se på skjermen bak meg, hvor det jeg sier tekstes. I tillegg så har vi tegnspråktolk her I rommet. Målet vårt å skape tidenes mest tilgjengelige seminar og bidra til å skape en pilot som andre kan kopiere senere. Den andre innfallsvinkelen dagens seminar. Først I seminaret så skal vi snakke om inkluderende arbeidsliv. Tilgang til utdanning og arbeid kjernen I en reell deltagelse og inkludering. Og alt for mange fratatt disse mulighetene I dag. I dag står mer enn 100 000 personer med funksjonsnedsettelser som ønsker å jobbe utenfor arbeidslivet. Og dette å kaste bort viktige ressurser, men samtidig så hindrer det alt for mange til både å kunne delta og bidra I samfunnet. Og dette skjer samtidig som Norge faktisk mangler arbeidskraft. Vi vet at holdninger og manglende vilje til å både rekruttere og tilrettelegge en stor del av problemet. Dessverre så ser vi at alt for ofte at personer med funksjonsnedsettelser ikke engang blir vurdert I søknadsboken. Den lave arbeidsløsheten burde vært en gyllen anledning til å permanent endre synet på hvem som hører til I arbeidslivet. Og det skal vi snakke litt om I dag. I denne delen av programmet så skal vi få møte to vinnere av helseprisen helt med og tegnspråklig vernepleierutdanning. Helt med, det en modell for inkludering av personer med utviklingshemming, utviklingsforstyrrelser og andre lærevansker I det helt ordinære arbeidslivet. Vi skal møte Jarle Eknes og Felix Andersen, som I jobb gjennom helt med. Den andre delen av programmet handler om inkludering og muligheter for unge som skal utdanne seg til arbeidslivet. Tegnspråklig vernepleierutdanning som navnet tilsier, en studieretning for vernepleiere tilpasset brukere av tegnspråk. Finn Arild Tordarsson fra NTS Kompetanse og Steinar Wikholt fra Universitetet I Sørøst-Norge har vært med å utvikle utdanningen og kommer hit. Til slutt så skal vi ta opp inkludering og muligheter for unge. Å mestre skolegang og delta sosialt
Og komme inn I arbeidslivet helt avgjørende for hvordan det går senere I livet. Vi får høre fra organisasjoner som på ulik måte lar ungdom bruke evnene sine, og slik gir dem troen på seg selv og opplevelse av å være del av et fellesskap. Windjammer tar med ungdom som ikke finner seg til rette I hverdagen, med på en måneds lang seilas med seilskipet Christian Radich. Her lærer de å seile og bli en del av et fellesskap med de andre ombord. Vi skal møte Pernille Augedal og Siri Elsborg som jobber I Windjammer, og tidligere deltaker Christian André Løkkeberg Sedal. Liv Laga en bedrift av både lokale ungdommer av og med lokale ungdommer fra Groruddalen, som lager eplemost og planter og vedlikeholder frukttrær. Ungdommene som deltar lærer både ansvar og samhold. Vi skal møte Sahil Ali, Adrian Olafsen og Åsmund Gylder. Tor Gjermund Eriksen sikkert kjent for de fleste. Han deler sine tanker om inkludering og muligheter med utgangspunkt I norsk tippinsk slagord «Gi drømmen en sjanse». Og helt til slutt så skal vi avslutte programmet med en paneldebatt. Så det blir en innholdsrik dag her. Men aller først skal vi da ta imot Tor Andreas Bremnes fra rekrutteringsselskapet Inclu. Han skal gi oss en rask innføring I utfordringer I arbeidsmarkedet for personer med funksjonsnedsettelse. Vær så god, Tor Andreas. Takk for at dere inviterte meg. Mitt navn Tor Andreas Bremnes. Jeg stiller I dag I svarte sko, mørk blå dress, kort svart hår, og ikke bare har jeg briller, men jeg har også fått meg høreapparat. Så her samler vi alle mulighetene I en person. Norges Handikapforbund har startet Inclu nettopp for å bidra til å få flere funksjonshemmede ut I norsk arbeidsliv. Ordinært norsk arbeidsliv. Tenk følgende. Talent, det likt fordelt I befolkningen. Mulighetene ikke. Inkluderende arbeidsliv. Her det et bilde på veggen av to som løper på en bane. En har hekkeløp, den andre slipper å holde og hoppe hekk. Det sier noe om vårt utgangspunkt. Hvis man tar det norske arbeidslivet I dag og ser på min målgruppe, så blir man belønnet av staten fra veldig tidlig alder. For min del var det 7 år, når jeg begynte å skrive søknader om hva som ikke fungerte med meg. Hva som ikke jeg ville klare å oppnå, og hva jeg trengte av bistandsmidler, hva jeg trengte av støtte. Det var mitt utgangspunkt. Det skapte min mentalitet. Å snakke om hva som gjorde at jeg var en dårligere versjon enn andre. Tar du det med deg inn I arbeidslivet, så har du et veldig dårlig utgangspunkt for å bli innkalt til intervju. Og det nettopp det. 50% lavere sannsynlighet til å bli innkalt til intervju hvis du oppgir funksjonsnedsettelse. Og smak på det. Kvalifiserte søkere. Det vil si søkere som kan gjøre jobben, som faglig kvalifisert og som har erfaring som tilsvarer at jobben kan bli utført. 50% lavere sjanse. Og hvorfor det det? Jo, når vi snakker om hvem vi som funksjonshemmede, så har vi veldig mye snakket om rettighetsfokuset og helsefokuset. Og FAFO slo fast I 2019 at vi blir ansett som snille, men dumme. Når vi går I rekrutteringsøyemed, så skal ofte arbeidsgiverne ta en for laget, utføre sitt samfunnsoppdrag, bidra til en bedre verden. De skal aldri
ansette en kvalifisert funksjonshemmet, det ikke fokuset, men det burde være det. Vi bygger opp en kandidatdatabase med personer med funksjonsnedsettelser, men det ikke det vi selger ut. Vi selger ut økonomer som tilfeldigvis også har en funksjonsnedsettelse. Vi selger ut synshemmede som ikke det primært, men som doktorgradsstipendiat som har master i revisjon, men som i tillegg har en tilleggskompetanse. Og vi snakker mye i Norge om et godt førsteinntrykk. Jeg vet hva mitt førsteinntrykk Sånn sett så jeg heldig, for jeg vet hva jeg blir dømt for med en gang. Og det gjør at jeg kan møte det førsteinntrykket. Men det også en dom i seg selv. Jeg vil ikke dømmes på mitt førsteinntrykk i jobbsammenheng. Jeg vil dømmes gjerne på mitt femteinntrykk. For jeg funksjonshemmet. Men jeg også økonomiutdannet. Jeg også 20 års erfaring fra arbeidslivet nå, og jeg leder. Vi må dømmes utifra samfunnsskapte barrierer. Vi har allerede fått etterspørsel. Vi kan få til mye mer, men det handler om at arbeidsgiverne må skape rom for annerledes bakgrunn og for den tilleggskompetansen som funksjonsnedsettelse har. Helt for slutt, siste eksempel. En blind venninne av meg verdens beste prosjektleder, fordi at hun kan forutse alle fallgruver, for det sånn hun styrer livet. Se etter første og andre og tredje og fjerde inntrykk. Ikke døm oss på det første. Takk. Tusen hjertelig takk skal du ha. Og du skal få med deg en liten gave. Det blir veldig spennende å følge Inklu videre, og de erfaringene dere gjør. Ønsker dere lykke til. Takk skal du ha. Jarle Ekenes og Felix Andersen henholdsvis daglig leder og arbeidstaker i Helt Med. En stiftelse og en modell for inkludering av personer med utviklingshemming, utviklingsforstyrrelser og andre lærevansker i det ordinære arbeidslivet. Helt Med vant helseprisen i 2021, og de våre neste innledere. Så vær så god. Tusen takk. Tusen takk. Og mitt navn da Jarle Ekenes, og ved siden av meg så har jeg da Felix Andersen. Og vi skal, først det jeg som skal prate litt om Helt Med, så skal jeg vise en film fra Felix, en arbeidsplass, og så skal Felix og jeg ha en prat sammen. Helt Med, hva driver vi med? Jo, vi skaper da arbeidsplasser til personer med utviklingshemming, og da det ordinært arbeidsliv som vårt fokus. Vi opptatt av at denne målgruppen skal ha samme muligheter som andre til å velge blant jobber som de interessert i. Og også det at de skal oppleve å være til nytte. Og at det skjer i praksis, det kommer vi til å få se veldig, veldig tydelig etter hvert når dere får se fra Felix sin arbeidsplass. Vi har et sterkt ressursfokus, og i den grad vi snakker om selve diagnosen, det gjør vi i sånne sammenheng som dette, men ellers lite, så det ressurspersoner med utviklingshemming, utviklingsforstyrrelse og lærevansker. Dette her en pakke av ting som vi gjør. Vi jobber med å finne arbeidsgiverne. Vi jobber med hele rekrutteringsprosessen, så det skal være enkelt å være arbeidsgiver. Opptatt av normale rekrutteringsprosesser, det betyr at vi lyser ut de fleste stillingene, fordi det det vanligste ellers i samfunnet. Men det også vanlig med headhunting, det foregår også, så det gjør vi også, for at ting skal være så likt som mulig. Noe av tryggheten for arbeidsgivere, som gjør at de sier ja til dette, det at det 4 ukers arbeidspraksis før det blir en ansettelse. Det et kompetanseprogram. Vi har sosiale nettverkssamlinger hvor Felix og andre deltar i det på fritiden. Og det et trygghetsnummer som man kan ringe hvis man utsattes for noen form for
utnytting, eller lurer på om man blir det. Stor pakke. Men hva det I praksis? Nå skal jeg vise en film fra Fagerborg hjemme, dagsenteravdelingen, hvor Felix jobber. Du store med tid, nå kommer det som jeg tenkte. Han vil ha seg en klem! Å være her helt fantastisk. Jeg jobber her 3 dager I uken, og oppgavene mine å dekke på til frokost, dekke av frokosten, helle vann og saft, servere kaffe, skape trygghet og omsorg rundt de eldre. Det ekstremt viktig. Jeg kan få følge meg hjem. En ring med flere eldre. Og gjør jeg som Og der lyser fort! Felix synger. Og jeg trives veldig godt å jobbe her. Jeg gjør det. Dette en arbeidsplass for alle mennesker som glad I å spre glede og omsorg. Det tar litt tid, men... Ja, men jeg har god tid, jeg, Felix. Jeg sitter så hyggelig her, så kan jeg ha det bedre. Tusen takk for at du stiller så godt med oss. Den eldre dama får kaffe. Her har vi det så godt. Å få et jobb har vært en stor gave og motivasjon I mitt liv. Det har vært en utrolig stor glede å få bli kjent med helt med. Og så alle de fantastiske kollegaene mine. De motiverer meg hver eneste dag og gir meg masse gode råd. Og jeg lærer mye nytt om meg selv hver dag. Og jeg lærer mye også om hvordan man oppfører seg blant andre mennesker. Og hvordan man liksom på en arbeidsplass. Da. Felix deler ut bøker. Kvelden før jeg skal på jobb neste dag, så tenker jeg, hva kan jeg gjøre bedre I morgen, som jeg ikke gjorde så bra I dag? Hvordan kan jeg jobbe bra fremover? Hva det jeg kan gjøre for å få mest utbytte av arbeidsdagene mine? Tenker jeg. De eldre syng fra sangbøkene. Det jeg synes vanskelig og kan være litt, som jeg må øve litt mer på, synes jeg, det å liksom fordele pålegget rundt på bordet. Og ikke sette alt opp I hverandre, men å få pålegget litt ut med litt mer sånn avstand fra hverandre, sånn at alle rekker det. Skal jeg hjelpe til å servere kake, Lars Magnus? Ja. Felix røyser seg. Han serverer kake til de eldre. Det en veldig gøy, morsom prosess å være med I, da. Å vise meg fram. Og ha... Og liksom se at dette noe jeg får til. Det jo ekstremt viktig. Når jeg kommer på jobb, så blir jeg så glad inni meg. Det å komme på jobb, jeg bare tenker, yes! Felix bærer en kasserolle mot kjøkkenet. Jeg anbefaler dere, søk gjennom helt med. Det verdens beste arbeidsorganisasjon for personer med utviklingshemming. Kom igjen, søk I vei! Tusen takk, Felix, snille Felix. Og alt jo bare helt fryd og gammel. Bedre jobb enn dette finnes det ikke. Ha det, alle sammen! Takk helt med. Tusen hjertelig takk for alt dere har gjort for meg. Video slutt. Og dette her, Felix, det jo en av til sammen 210 gode historier om hva vi gjør I helt med. Ja.
Og det var tydelig på filmen her, ja. Blant annet, at ja. De som får tilbudet sitt på dagsenteret, ja. Trivdes. Ja. Hvordan trives du på jobben? Jeg trives veldig bra. Jeg synes det viktig å være inkluderende, være positiv, være et forbilde for andre. Mm. Så en god arbeidstaker på, på dagsenteret, hvordan vil du beskrive hvordan en god arbeidstaker er og oppfører seg? Ja, i møtekommende, ser andre, sørger for at alle rundt deg får en mest mulig utbytte av arbeidsdagen. Da. At alle inkludert. Mm. Og det vet du noe om betydningen selv også, det med at alle inkludert. Så når du er på jobben, ja. Så gjør du akkurat det samme. Yes. For når jeg snakket med jobbspesialisten Kenan, da, det jo jobbspesialister inne i alle disse jobbene, ja. Så var jo han tydelig på at alt det du beskrev som hvordan en god arbeidstaker skal være, ja. Du oppfyller jo alt det. Ja. Mm. Og du har vært veldig opptatt av å utvikle deg, ja. Det sa du jo i filmen, og det har du åpenbart gjort også. Ja. Så jeg synes jo dette blir en veldig fin demonstrasjon nettopp av hva det hele handler om. Yes. Og også dette sa innledningsvis at vi er opptatt av at man skal komme inn i ordinært arbeidsliv og oppleve at man til nytte, og det er du så tydelig. Ja. Ja. Du merker det selv, de forteller det ja. Til deg også. Ja. Når du skal på jobb, ja. Hva det du ser frem til da? Jeg ser frem til at de som kollegaer og de som på jobben får best mulig utbytte av arbeidsdagen. Da. Og at de får mest mulig utbytte av aktivitetene. Mm. Ja. Og det gjør de også. Dette er spennende ting. Og ja. Så har vi jo sosialt nettverk også. Ja. Vil du fortelle litt om det? Og det på fritiden så møtes andre med som har fått jobb gjennom helt med. Møtes på noe som heter sosial samling. Og da har man muligheten til å møte hverandre, bli kjent med andre og fortelle om hverandres karrierer. Og så det viktig å motivere hverandre og heie hverandre fremover. Det da. Og disse sosiale nettverkene, det jo drevet av frivillighetsarbeid. Ja. Yes. Og det en av de deler i denne helt med pakken, som vi da også har fått midler fra Stiftelsen Dam til å gjøre. Så spennende ting som vi gjør over hele landet. Jeg får også lyst til å understreke da at når vi utviklet den helt med modellen, 2016 gjorde vi det, så var det med midler fra Stiftelsen Dam, og med en klar plan om hvordan dette skulle kunne videreføres senere. Og det har jo virket veldig godt, for det mange som har fått jobb gjennom helt med, Felix. Yes. Det det. Ja. Hva tenker du at det de store sånn, utfordringene fremover, da, hvis flere med utviklingshemming skal komme inn i jobb? At de skal bli godt tatt imot, de skal bli sett, de skal bli respektert, og de skal bli tatt vare på. Det viktig. Finns de arbeidsplassene? Er det mange av de arbeidsplassene, tror du? Jeg håper det. Fordi ja. At vi trenger flere og flere for at helt med skal bli så bra som mulig. Mm. Og det til nytte for arbeidsgiverne. Ja, og det viktig at personer med utviklingshemming blir tatt vare på og blir prioritert. Da. Prioritert, det tenker jeg også et godt ord. Og så kommer jo blant annet du inn i, du sier at utviklingshemming blir tatt vare på, men du kommer jo inn i en rolle hvor det du som tar vare på andre, og det også mange som opplever. Ja. Det yes. veldig fint. For det er åpenbart ressurspersoner. Ja. Det der. Og sånn som den filmen som vi har vist her som tydeliggjør det veldig godt, vi har klart å rekruttere ganske mange arbeidsgivere på akkurat den filmen. Vi skal ta og runde av nå. Yes.
det var litt fokus, altså det blir jo fokus her i dag også da på unge. Det har vi også et sterkt fokus på i helt med. Så når statsministeren forleden var med på markeringen av stilling nummer 200, så møtte han en person på Kiwi ute på Askøy, som allerede mens han gikk på videregående skole, så hadde han jobb gjennom helt med en praksis. Han var 3 dager på jobb, 2 dager på skole. Så vi bygget opp en arbeidslivskompetanse, og han imponerte så mye at selv om han da ønsket å være på folkehøyskole etter det et år, så skrev de kontrakten og sånn at den jobben så klar for han fast jobb i det samme han ferdig med skolen. Så det mange gode historier. Tusen takk for at vi fikk dele dette med dere. Felix Vinke. Ikke går riktig ennå, Felix. Konferansieren kommer på scenen. Utrolig gøy å høre på erfaringene. Det ingen tvil om at både Felix og alle andre ressurser. Du skikkelig god til å synge også. Tusen takk. Her det en liten gave, et nett. Tusen takk. Med litt sånn fra oss. Ja. Og jeg må jo bare si at det du sier, Felix, om det å være arbeidstaker, jeg tror vi alle kjenner oss igjen i det. Behovet for å bli sett. Ja. Tenke litt på hvordan vi kan utvikle oss, hvordan vi kan se andre. Mm. Så det ingen tvil om at dette helt vanlige ressurser og bilder som vi alle kjenner oss igjen i, så takk skal dere ha. Ja, bare hyggelig. Foredragsholderen går av scenen. Da skal vi ta et nytt besøk, få et nytt besøk. Finn Arild Tordarsson fra NTS Kompetanse og Steinar Wickholt fra Universitetet i Sør-Norge, de har vært sentrale i utviklingen av tegnspråklig vernepleierutdanning, som vant helseprisen i 2022. Jeg var så heldig at jeg fikk lov til å sitte i juryen, så jeg leste om prosjektet underveis og ble skikkelig imponert, og jeg synes det vi leste om da var spennende, og nå vi jo litt spent å høre på hvordan det går, så dere skal fortelle oss alle litt om studieretningen dere har laget, som tilpasset da brukere av tegnspråk, og deres syn på et inkluderende samfunnsliv. Vær så god. Konferansieren går av scenen. Foredragsholderen kommer opp. Ja. Hei. I dag skal vi snakke om inkluderende arbeidsliv med utgangspunkt i prosjektet Tegnspråklig vernepleieutdanning. Først en kort presentasjon av oss. Jeg heter Finn Arild Tordarsson, sivilingeniør, men har også studert en del humaniora gjennom årene. Jeg har mange år jobbet på ulike arbeidsplasser og startet for meg selv i 2013. Etter hvert så har jeg etablert flere virksomheter med døve ansatte, men det kommer jeg litt tilbake til senere. Jeg var prosjektleder i tegnspråklig vernepleieprosjektet. Og hei, mitt navn Steinar Wickholt. Jeg vernepleier og utrolig stolt av det. Når jeg hadde min bakgrunn før jeg utdannet meg til å bli vernepleier, så jobbet jeg i stiftelsen Signo. Det en tospråklig arbeidsplass der jeg var vant til å både jobbe i et hørende miljø, eller tospråklig, både hørende og døve sammen. Derfor jeg litt vanskelig med å holde hendene litt rolig når jeg prater, fordi at jeg ofte har lyst til å bruke tegnspråk samtidig. Når jeg jobbet i stiftelsen Signo, så vi også at det var en utfordring i arbeidsgruppa. Vi hadde noen tendenser. Det var blant annet at de som hadde mye fagkompetanse, det var hørende, som hadde fått tegnspråkkurs. Og så hadde vi en god del døve tegnspråklige som ikke hadde formell høyere utdanning, men de hadde utrolig god kommunikasjonskompetanse. Og det var noe av det vi også hadde lyst til å løse gjennom dette prosjektet. Her har vi noen av studentene. Hele poenget med prosjektet å få flere døve sammen som en gruppe, som da inkludert i en større gruppe. Og det bedre inkludering enn det å være den eneste døve i et kull.
De døve studentene en del av et ordinært kull på 96 studenter. Det ble startet høsten 2022. Her helseministeren, vår venn, helseministeren. Her, hun sa at inkludering i praksis, sa hun, når vi fikk helseprisen rett før jul. Verdens letteste prosjekt. Det var en god idé. Dam ga oss støtte. Utdanningsministerne sa ja, og vi fikk prisen. Men så lett, det noen som tror på det? Nei, så lett var det ikke. Vi hadde absolutt noen utfordringer. Det ene at den norske inkluderingsmentaliteten handler om å inkludere, altså at en person skal ha en opplevelse å være inkludert der hvor den ønsker. Det en fin tanke, og det en god modell som ofte fungerer godt, men å være døv handler også om språk og kultur. Jeg har en funksjonsnedsettelse, hørselen min fungerer ikke, men jeg snakker tegnspråk. Så dere forstår det sikkert, eller dere kan se for dere, hvis dere ikke kunne snakke med en eneste annen person i dette rommet. Det isolerende. Og du klarer ikke å bli fullt inkludert gjennom bruk av tolk. Så for de døve studentene, når de ble flere sammen, så var det et sjokk for mange å kjenne at nå var de inkludert fullt ut. For første gang i en skole- og en utdanningssammenheng følte de dette. Det egentlig lett å forstå hvis du sammenligner med kjønnslikestilling. Hvis du ser for deg en arbeidsplass med 100 menn og kun én kvinne, så kanskje det hadde vært lettere hvis man var flere kvinner på samme arbeidsplass. En annen utfordring med dette prosjektet har vært at vi trengte, og vi var helt avhengig av å ha en person på innsiden. En som forstår dette, og som en portåpner i stedet for en portvokter. Steinar var vår mann på innsiden. Han har jobbet med døve vernepleiere tidligere, og han skjønte dette med en gang. Dette en trist statistikk. Vi ser bak oss på skjermen. Det en spørreundersøkelse fra Danmark som gjort for noen år siden. Og den viser et diagram hvor 91% kun fordi de blinde. 80% ville ikke intervjua døve, og 62% ville ikke hatt intervju med rullestolbrukere. Så her ser vi at arbeidsgivere portvokterne. Men hva hvis arbeidsgiveren selv var blind, eller døv, eller brukte rullestol? Her i dette huset i Sandefjord har vi 5 virksomheter under samme tak. Supervisuell, NTS Bygg, NTS Rørservice, NTS Kompetanse og TegnTV. Alle virksomhetene bemannet og drevet av døve. Som Norges første mediebedrift med kun døve ansatte, utviklet vi spisskompetanse på tegnspråklige medieproduksjoner med eget utstyr, eget studio og gjorde alle deler av produksjonen fra A til Å in-house. I løpet av noen få år har Supervisuell vokst til å bli Norges største tegnspråklige mediebedrift. Vi leverer til kunder over hele landet, også til andre mediebedrifter og TV-kanaler. Men det ikke alt. For hva skjer når man etablerer en bedrift i privat sektor, som drevet og bemannet av døve selv, helt uten innblanding fra det offentlige og helt uten innflytelse fra hørende? Jo. Det blir en magnet for døve som vil inn i arbeidslivet. Og vi fant etter hvert ut at vi hadde skapt en arbeidsplass der glasstaket og barrierene som døve møter daglig ikke fantes. Målet med forløperen til Supervisuell i 2014, før vi gikk all in på film, var å satse på bygg og eiendom. Vi trodde dette skulle fases ut raskt, men det bare økte på, og flere døve tok kontakt og ville jobbe hos oss.
Dermed ble NTS Bygg etablert som et datterselskap av Supervisuell i 2016. Senere fikk vi forespørsler om å levere tegnspråkkurs og konsulenttjenester, for eksempel til kommunen. Og dette passet verken inn i et filmselskap eller byggfirma, så dermed etablerte vi NTS Kompetanse i 2017. I 2019 etablerte vi den fjerde bedriften, NTS Rørservice. Også den med døve ansatte og ledere. I 2021 etablerte vi TegnTV. Så vi møter glasstak overalt. Men prosjektene i DAM kan være en sprekk i glasstaket. Det er så viktig å ha med brukerperspektivet og at det blir ivaretatt. Alle, eller vi trenger noen som da kan representere utenforskapet på innsiden, der det gjelder. Så jeg håper at DAM vil fortsette å skape muligheter for de som er utenfor rammene, de som faller mellom sprekkene. Første gang vi søkte om støtte til prosjektet Vernepleier, så fikk vi avslag. Og en av kommentarene var at det var på grensen. Er dette kanskje noe vi skal støtte, eller er det egentlig det offentlige sitt ansvar? Det er ofte i grenseland at innovasjon oppstår. Så jeg håper at i samfunnet i dag at vi får enda mer fokus på sosialt entreprenørskap. Fordi der kan det bidras mye til inkludering i arbeidslivet, og spesielt for personer med nedsatt funksjonsevne. Det frivillighet og sosialt entreprenørskap er ofte to sider av samme sak, og de flyter ofte litt over i hverandre, disse to. Mye av inkludering i arbeidslivet kan starte med et prosjekt. Supervisuell startet også med et DAM-prosjekt. Da gir jeg ordet til deg, Steinar. Tusen takk. Så, nå er vi endelig i gang. Vi har nå 12 studenter som studerer vernepleie sammen i et hørende kull, eller et normalt kull, som vi ofte også refererer det til. De er ute i praksis nå, og i god gang. Men det startet veldig spennende andre uka i august ved oppstartsuka. Da er jeg ute og er spent selv på å se de nye studentene som er der. Og det som møter meg på campus Porsgrunn er en gigantisk stor sirkel med døve som står og skravler sammen. Det er ikke det som er vanlig. For vi har døve studenter som tar vernepleierutdanning også. Da er det veldig ofte at disse her personene de står alene sammen med sin tolk. Og vi hørende som går rundt, vi er litt redde for å ta kontakt og prate. Et par uker etter at dette hadde startet opp, pratet jeg enda mer med studentene og spurte hvordan går det egentlig med inkludering? Hvordan kjenner du at det blir ivaretatt? Og sitatet til høyre her kommer fra den ene studenten. Det beste tilretteleggingen jeg har møtt frem til nå er en positiv holdning, og at andre har tenkt på hva jeg har rett på, uten at jeg må kjempe for det. Så det er todelt. Vi har det tekniske, vi har det systemmessig, men på den andre siden har vi positive holdninger. Nettopp det at vi er forberedt, at vi møter imot studentene med et smil, og at vi har tatt våre runder og forberedt oss på at nå får vi en gruppe studenter som har krav på en ekstra tilrettelegging, en tilrettelegging vi i utgangspunktet skal gjøre uansett. En av tilretteleggingene vi gjør er faktisk at vi har egne studiegrupper der de døve studentene studerer sammen. For nettopp rundt 50% av undervisning og læring i høyere utdanning på vår utdanning, den foregår nettopp i grupper. Ved at vi kan ha studiegrupper med bare tegnspråklige studenter, så kan de diskutere fag uten tolk på sitt eget morsmål. Tolkene vi benytter er utrolig dyktige, men det er masse som forsvinner gjennom tolkeprosessen. Og spesielt når vi begynner å prate fagterminologi i høyere utdanning, da er det mye som forsvinner. Og i tillegg så lager det pauser og situasjoner som gjør at den tegnspråklige kanskje ikke henger med i diskusjonen som skjer i grupper. Diskusjoner som ofte går rimelig kjapt og energisk med studentene våre. I tillegg har vi fått ansatt en egen veileder med både kultur- og morsmålskompetanse.
Det er en døv kollega av meg, som nå er en likeverdig kollega av meg, som nettopp har den spesifikke kompetansen at hun kan kulturen og kan språket, nettopp ved å være døv selv. Så der ser vi funksjonsnedsettelsen som en ressurs hos vedkommende. Og ja, vedkommende har også høyere utdanning. Det å være flere studenter i samme situasjon hjelper. Det er absolutt en fordel, men også av og til en ulempe. Her er ting vi har tatt oss selv i. Vi refererer til denne gruppa som de døve studentene. Det vil si at vi også går i den fella og tenker at alle disse trenger det samme, og det er ikke riktig i det hele tatt. Så nå i det siste så har vi tatt et par skritt tilbake og se, ja, men det er jo individuelle behov de her studentene har også, som alle andre studenter. Vi tilrettelegger for en gruppe, men hjelper også andre. Det er et helt gigantisk kull som sitter i bakgrunnen her, som også opplever noe. De opplever at alt det digitale vi lager ut av undervisningsvideoer får teksting. Det hjelper med blant annet få med seg fagterminologi, blant annet. Alle ansatte, de starter med å ta på seg mikrofonen når de starter undervisningen, i stedet for at de starter, er det noen, vi trenger vel ikke mikrofon nå, ikke sant? Litt sånn småklein, så er det ingen som tør å si ifra. Og så dropper vi mikrofonen, fordi at det er jeg som foredragsholder, så jeg synes dette er litt kleint å bruke mikrofon. Men da får alle studentene bedre lydkvalitet, og får med seg hva foredragsholder sier til hver tid. Både turtagning og møteledelse har blitt vesentlig bedre, både på personalmøtene våre, men også i studiegruppene våre. En person prater om gangen, og vi får med oss alt det som blir sagt. Og tolkene våre er veldig gode på å minne oss på. Nå er det på tide med pause, Steinar, så nå må du ta en liten pause. Hvis ikke, så fortsetter jeg å bable på innpust og utpust. Så ringvirkningene er store, bare for oss selv. Ja. Men i går så sto jeg opp til en veldig, veldig god nyhet. Og det var at denne NOU-en på høy tid, realisering av funksjonsnedsettelsesrettigheter, den kom ut i går. Og der står vi beskrevet som et utrolig godt eksempel på hvordan man kan inkludere flere mennesker med funksjonsnedsettelser inn i høyere utdanning. Og et av tiltakene som er foreslått der, er å nettopp øremerke studieplasser for funksjonshindrede, og eventuelt nye program rettet spesielt mot funksjonshindrede. Og der introduserer de også et nytt begrep, som de også ønsker at vi skal bruke i større grad, og det er funksjonshindrede. Så det var det jeg hadde. Skal vi avslutte med en takk for oss. Konferansieren kommer på scenen. Veldig spennende, viktig prosjekt. Utdanning, høyere utdanning for funksjonshindrede. Det er... Høyere utdanning er viktig for alle, men for funksjonshindrede så er det enda viktigere. Og dette er veldig morsomt å høre om. Og så må jeg jo bare si at det vi vet, at vi erfarer jo alle etter hvert, at universell utforming og tilrettelegging, det er bra for alle, og så er det helt nødvendig for noen. Absolutt. Supert, takk skal dere ha for at dere kom hit. Og så ses vi etterpå i panelet, men dere får en liten hilsen nå, så har vi gjort unna det på slutten. Da skal vi ha en aldri så liten pause, men bare se på kjøreplanen her. Vi skal ha en pause til 10.25. Det er akkurat omtrent 10 minutter. Så fyll koppen og se på det da. Foredragsholden går av, konferansieren mener jeg, går av scenen, og vi tar nå en pause i sendinga og synstolkinga. Denne etappe i dagens program. Snart. Vi skal nå få hilse på Pernille Audal og Siri Elsborg. De jobber i noe som heter Windjammer. En sosial entreprenør etablert av stiftelsen Christian Erik. Windjammer tar med seg ungdom en måneds lang seilas med seilskipet, hvor de lærer å seile og bli en del av et fellesskap med andre som bor. Og med seg i dag så har de også med seg en tidligere deltaker, Christian André Løkkeberg Sedal. Så vær så god. Det blir spennende å høre. Konferansen går av scenen. Og... Har vi lyd? Ja, har vi. Hei, så hyggelig at dere har lyst til, at vi blir invitert at dere har lyst til å høre hva vi har å si.
Først, Siri Elsborg skal presentere litt innledningsvis, og så skal Kristian snakke litt om opplevelsen av å være på min hjemme etter det. Og Siri? Takk skal du ha. Skal vi trykke her bare mer? Ja. Tusen takk for at vi fikk lov til å komme hit i dag. Det er jo mye på grunn av støtten vi fikk av Stiftelsen Dam i 2021 at vi står her. Vi fikk støtte 1,3 millioner til å gjøre et forebyggende prosjekt mot utenforskap. Det skulle dekke 20 plasser på Windjammer, og vi fikk med oss 42 deltakere totalt. Så 22 av disse ble da dekket av andre midler fra støttespillere i Windjammer-lauget. Det var ungdom fra 5 ulike videregående skoler, og vår påstand er at den viktigste egenskapen i livsmestring, det er evnen til å stå i utfordringer over tid, altså en økt evne til gjennomføring. Etter dette prosjektet ble gjennomført, så ønsket vi å gjøre en intern effektmåling for å finne ut av hvordan virker det. For vi vet at det virker, men vi var interessert i å finne ut mer om hvordan. Og det skal Pernille få lov til å fortelle litt mer om. Men jeg tenker, før jeg skal fortelle litt om det, så tenker jeg at vi skal ta en tur med Kristian Radek. Vi skal på tokt. En kvinne går langs en strand. For meg så føltes ensomhet veldig ut som å være sulten. Jeg følte meg veldig tom. Jo lenger jeg ble alene, jo mindre ble det igjen av meg på en måte. Hun står på en kai. Hun ser ut mot havet. Jeg heter Katarina, og jeg var med på Windjammer Seilas i 2022. Et stort seilskip. Ungdommer sitter oppe i masta og drar seg. Katarina ser utover havet. Jeg meldte meg på Windjammer Seilas fordi at jeg trengte å finne noe annet å gjøre. Livet mitt før, det var ikke så veldig mye liv egentlig. Jeg var veldig, veldig mye alene. Jeg klarte ikke å jobbe noe særlig. Jeg hadde prøvd. Det var liksom aldri, jeg fant ingenting som jeg var interessert nok i til at jeg klarte å komme meg opp om morgenen og klarte det og ja, ville gjennomføre da. Ferget kommer glidende over. Jeg var ikke i stand til å ta imot noe hjelp. Fordi at jeg hadde så lite tro på meg selv og på at jeg var god for noe da. Og så var mora mi på Kristian Radek når hun var yngre. Bildet av mora på seilskipet. Og så snakket jeg med NAV og med T-pass. Og da ble de veldig gira, fordi at de hadde liksom en plass som var ledig, og de kunne hjelpe meg å komme inn på det da. Det er vinter. Det som jeg kjente gjorde mest var når vi først kom inn i arbeid i vaktlagene. Du blir liksom tvungen inn i de her mønstrene og rutinen, og det hjalp veldig. Og i de friperiodene imellom, så du jobber så tett med dem, og vennene som jeg fikk der er jo folk som jeg vet jeg kommer til å ha livet ut. Bilder av Katarina fra skipet. Det var selvfølgelig tungt og hardt arbeid innimellom. Og du får litt sånn heimlengsel, og du kjenner innimellom at skulle ønske du ikke var her, fordi at nå er klokka 4 om morgenen, og du må opp og ut og jobbe, og det regner, og det er helt jævlig. Men det er liksom, det er så verdt det når du kommer ut midt på natta første gang og ser opp, og så ser du alle stjernene. Bilder av stjernehimmelen og bilder fra dekk på natta og ved soloppgang. Jeg føler jeg har fått bedre evne til å håndtere ting, på en måte. Jeg føler at jeg har mye mer å ta av i meg selv, på en måte.
Og nå føler jeg at jeg har litt mer bein I nesen, egentlig. Jeg kan ta en større støyt nå. Bildet av Katarina med et høy. Jeg aldri hadde så mye mestringsfølelse I mitt liv. Det var mye jeg ikke fikk til også, men den var veldig flink å være sånn, ok, men det her kommer med tida. Og du må ta deg tida til å gjøre feil innimellom også. Og de tingene jeg gjorde rett, var de var veldig sånn, veldig flink å liksom gi meg de seierene jeg hadde, liksom. Katarina drar seil på dekk. Føler at Windjammer-prosjektet ga meg litt livsknissen tilbake igjen, rett og slett. Det høres veldig sånn klisjé ut når man sier det, men det snudde om på liksom, hele måten jeg tenkte, og ga meg glede tilbake igjen. Liksom. Jeg følte at jeg hadde manglet det lenge. Ungdommen spiller kort og leker på dekk. Delfiner svømmer gjennom vannet. Du mellom 16 og 25 år og står utenfor jobb eller utdanning, da kan Windjammer være starten på en ny kurs. Ikke sitt fast på land når det finnes et hav av muligheter. Reisen starter på windjammer.no. Illustrasjon av seilskuta. Christian Radek, logo. Det flott, ikke sant? Dette vår stolthet. Det helt fantastisk å ta med seg ungdom på et sånt seilas. Og den historien om Katarina forteller essensen I det vi holder på med. Hvorfor mener vi at Windjammer et godt tiltak? Målet å hjelpe unge som Katarina og som Christian, som ramler utenfor og havner I utenforskap på ulike måter, til en ny start, til en opplevelse av bedre selvfølelse, til mestring og til læringsglede. Hva som spesielt med oss I Windjammer? Vi har tid, vi har kompetanse, og vi har trygge rammer for å bygge de positive relasjonene til andre mennesker, som vi vet viktige for å bygge tillit og for å kunne komme I posisjon til å drive endring. Vi tenker også at dette gjør deltakerne våre til gode, de blir gode på å nå mål, sette mål og håndtere motstand. Og vi tenker at toktet med alle de oppgavene som ligger der en veldig god arena for det her, som gjør at de kommer ut med en mestringsfølelse som de tar med seg videre. For skolen, vi har jo med oss ungdommer som kommer fra videregående opplæring, så også Windjammer et godt tiltak for å ivareta elementet som heter folkehelse og livsmestring, som skal gi elevene kompetanse som fremmer god både fysisk og psykisk helse, som vil gjøre dem I stand til å ta gode og ansvarlige valg videre. Christian, velkommen til deg. Takk. Du var med på tokt nummer 17. Ja. Ja. Så hørte vi jo hvordan Katarina beskrev sin tur, I forhold til det både med mestring og det å være til stede, og det å kjenne på opplevelsen og være til nytte. Hvordan var det for deg? Det var veldig sunt for meg, fordi før det så har jeg bare vært isolert I mitt eget skall og egentlig ikke følt på noe særlig. Og jeg fikk følt på veldig mye når jeg var med på toktet, som jeg har vært nummen for I veldig mange år. Så det var veldig godt for meg å kjenne på nye ting. Og være med på et fellesskap da, som jeg aldri har vært vant med før. Så du kjente deg igjen I det som Katarina beskrev I sin film? Veldig. Det noe spesielt du har lyst til å trekke frem? Som var sånn en ekstra opplevelse for deg som du sitter godt I etterkant? Det egentlig ikke noe spesifikt. For meg så var det bare å være med på hele opplegget og oppleve noe for en gang skyld, egentlig. Og etter jeg kom hjem så har jeg egentlig bare tenkt veldig på hvor godt det var for meg og at det noe jeg har lyst til å utforske mer, da. Ja. Du har også fortalt til meg
en liten effekt att du fick upplevelsen av livet till sjöss. Vad var resultatet av det? Du fortalte mig att du har sökt. Ja, jag sökte på lättmantroskurset Windjammerne fick tillbud om. Fordi jeg føler at det noe som veldig, hadde vært veldig trygt for meg og så gå inn i. Fordi jeg har ikke følt meg trygg i noen ting egentlig aldri. Og ja, det var godt. Det var godt å være med på det, rett og slett. Jeg har ikke noe mer å utdype akkurat der. Men jeg opplever jo, Kristian, at det du sier, at du har hatt en veldig fin mestringsreise og en følelse av tilhørighet når du har vært ombord. Også kanskje det punktet som... At det gir en opplevelse av å være mer til stede i deg selv. Mm. Og få lov å oppleve det fellesskapet som blir etablert med de andre Windjammerne også. Mm. Mm. Jeg synes dere skal gi han Kristian en applaus. Det ganske tøft å dele. Var det det? Takk skal du ha. Det ganske sterke historier. Jeg synes Kristian skal ha all honnør for å komme og dele sin historie her. Og han en veldig god representant for den målgruppa av ungdommer som vi har med oss. De har veldig ulik bakgrunn, men vi opplever at følelsen av å få til, følelsen av mestring, følelsen av å bli stilt krav til, følelsen av vennskap, følelsen av å lære seg å stå i det når det røyner, er noen av de punktene de gir tilbakemelding om. Nå tok jeg ut... Vi snakket om tre av de elementene som vi kom frem til i rapporten. Det finnes 7 andre som dere kan lese dere opp på i den lenken som ligger i den første sliden. Men det går på blant annet vennskap, utholdenhet, mestringsfølelse, det å oppleve å bli stilt krav til, det å oppleve å være til nytte, og det å oppleve å bli sett, viktig for ungdom. Og det er også i samsvar med, jeg hentet ut noen punkter fra rapporten, og det de øvrige tilbakemelder, betydningen av vennskapen. Det betyr, hva har det å si for motivasjon for å møte opp på skolen og fullføre? Mestringsfølelsen, og kanskje litt overraskende, den opplevelsen av å være offline, og ikke skulle være tilgjengelig på sosiale medier hele tiden. Spesielt fordi at det er det første de spør når de møter oss. Får vi lov å være på telefon? Hva med telefon? Får vi lov å bruke den? Sier seg selv ganske raskt at fordi at vi ikke har dekning, så er ikke det mulig. Og når vi er på jobb, så er det heller ikke mulig. Tenk, jeg skulle komme kort inn på hva er det støtteapparatet sier om deltakerne, om effekten. Og da kan jeg jo lese høyt hva Trond Horn sier. Kandidaten har endret sine utdanningsplaner fra å ha droppet ut som lærling i landbruksmekaniske fag til å ha høy motivasjon til maritime fag. Han har et stort ønske om å bli tatt opp til matrosutdanningen på Christian Radich til høsten dette året. Han ringte meg etter å ha kommet hjem fra Voyage 16. Jeg kunne ikke ta telefonen akkurat da, men han la igjen melding på svareren. På 1 minutters innlesning på svareren brukte han ordet «fantastisk» 5 ganger. Som en lærer fra Oslo-skolen, vi kan gå til rådgiveren fra Etterstad, Øyvind Mostu. Flere av elevene mine har gått fra å være både fysisk og mentalt ikke til stede før Windjammer, til å være både mentalt påskrudd og fysisk til stede når de kommer hjem. Felles for de fleste er at de har fått en større selvinsikt og opplevd mestring på en helt ny måte. Og det er så verdifullt. Det er viktig tilbakemelding for oss. For dette gir oss en indikator for at det fungerer. Så ser jeg at jeg bruker litt tid, så jeg går på oppsummeringen. Vi opplever at vår nøkkel er det å ha tid til relasjonsbygging for å etablere nødvendig tillit. At det er grunnleggende for det viktige relasjonelle endringsarbeidet som er konseptet til Windjammer. Det å bli sett og bestilt forventninger til er viktig. Det er en unik arena for veldig konkrete mestringsøvelser. Vår påstand er at den viktigste egenskapen i livsmestring er evnen til å stå i utfordringer over tid. Altså, få større evne til gjennomføring.
Og vi veldig, veldig nysgjerrige på hvordan ser dette ut for de respondentene som har svart på denne undersøkelsen om et år. Dette en korttidseffekt, eller det en langtidseffekt? Vi fortsetter å seile kontakt med ungdom, og vi kommer til å fortsette å spørre alle deltakere og støtteapparatet hvordan ungdommene har det når de er ferdig. Takk for det! Konferensieren kommer på scenen. Utrolig morsomt å høre på erfaringene. Fantastisk tilbud. Og en som ganske lettrørt. Så. Vi har en liten gave med på veien, og denne gangen, bare så dere vet det, så dette nettet litt tyngre, men en andre har fått påfyll, bokstavlig talt. Kom opp her og få en gave fra Stiftelsen Dam, og så oppi der så ligger det en flaske med eplemost fra noen vi skal hilse på etterpå. Så, og det har dere andre som har fått gaver før i dag også nå fått. Bare hyggelig, og tusen takk for at dere kom. De tre foredragsholderne takker og går av scenen. Sahil Ali, Adrian Olafsen og Åsmund Gylder, de kommer fra Liv Laga. En slags bedrift av og med lokale ungdommer fra Groruddalen. Og de lager eplemost, som har blitt delt ut også her. Og de planter og vedlikeholder frukt her. Og de skal nå fortelle om sitt konsept. Velkommen. Takk for det, og takk for at vi fikk lov til å komme og prate for dere. Vi er ikke vanligvis så veldig sånn pratete på sånne forhandlinger. Vi er mest ute i eplehager og plantertrær og skjøttertrær og plukker fra trær og lager eplemost. Men vi synes det er umåtelig hyggelig å få lov til å komme og prate om dette her også. Dette er Sahil, og dette er Adrian. De skal dere få høre mer fra når jeg ferdig med å bable. Jeg jo den store bableren i Liv Laga, også grunnleggeren av det, så derfor det liksom jeg som introduserer dette. Jeg heter Åsmund, jeg ungdomsarbeider i bydel Stovner, og jeg har vært i svimlende 33 år. Jeg bor der, jeg har oppvokst i Stovner bydel, og for meg har det vært viktig når jeg bor der med mine egne tre barn og kona mi, å bli boende i det nærmiljøet jeg vokste opp i. Og det er blitt en slags misjon, så det å få lov til å jobbe med alle disse flotte ungdommene som jeg møter i dette arbeidet, har vært en inspirasjon i mitt liv. Liv Laga kom inn som en game changer i 2016, hvor det var en gjeng med ungdommer som ville gjøre noe for nyankommende, mindreårige flyktninger til Norge. Så da hadde vi et samarbeid med Redd Barna, og da oppstod Liv Laga. I etterkant av det så kom det jo ikke så veldig mange flere mindreårige enslige flyktninger til Norge av politiske grunner, så da ble konseptet vridt over til å omhandle bare å skape ungdomskraft, og at alle midlene som kom inn for salg av eplemost skulle gå tilbake til ungdom, og at dette skulle bli et områdeløft for bydel Stovner og Groruddalen, som trenger det sort. Det har alltid vært snakket ned om Groruddalen, og spesielt bydel Stovner i media. Veldig ufortjent rykte på at ungdom der oppe er trøbbel, og ungdom er mye, og det er overalt. I bydel Stovner så er det masse flotte ungdom som har vært med på dette konseptet her. Nå skal jeg se en liten video som en introduksjon før jeg prater mer, fordi dette konseptet har blitt noe som har blitt allemannseie i en bydel som har trengt å få et positivt fortegn ut fokuset på seg selv. Så vi ser på videoen først, Adrian, og så tar vi og prater litt mer etterpå. Eplemosen er veldig god. Bedre enn eplemosen vår får du ikke. Det kan jeg love deg. Liv Laga er jo en frivillig forening som driver med forebyggende ungdomsarbeid. Det begynte jo i 2016, hvor vi startet å plukke epler i hagene på Høybråten og Stovner til de som ikke bruker eplene sine selv. Og så har det utviklet seg derfra. Liv Laga jobber jo helt fra jord til bord. Vi starter jo blant annet, som med min titel, så er jeg trevokter. Som vil si en som er med på å plante epletrær, vokte dem ved å beskytte dem mot omstendighetene, vanne dem jevnlig, sette beskyttelse på dem sånn at de er trygge, plukke eplene når de har vokst og beskjære trærne når det trengs. Og så når vi har plukket disse eplene så går jo de til vår egen maskin, så det er veldig kortreist produksjon av eplemost, som da til slutt selges og hvor overskuddet da går tilbake til ungdommen. Jeg har jo jobbet med barn og ungdom siden jeg var ungdom selv. Jeg ble hanket inn da jeg var 18 år og har liksom jobbet i bydelen her siden det. Jeg har hatt forskjellige verv, enten jeg har hatt halvstilling, kvartstilling, fullstilling. Men jeg har aldri hatt hendene i noe som har vært så sterkt som det Liv Laga er. Da. Ja, det er jo ikke bare en ny maskin, men det er jo Norges eneste fullskala mobile fruktpresse også. Og det finnes jo ingen maken i landet.
Så det er litt artig da, at et ungdomsprosjekt som baserer seg på frivillighet har fått noe sånt hvor da ungdom i bydel Stovner har fått mulighet til å få arbeidserfaring, ikke bare innenfor matproduksjon, men de har fått erfaring da innenfor teknikker, de har fått erfaring innenfor fabrikk. Og det gir jo et godt grunnlag når du skal søke jobb senere. Så erfaringen du får ut av det der, det er mye mer enn man tror. Jeg har lært ekstremt mye jobberfaring, måten å takle vanskelige kunder, vanskelige jobbdager, og med gode kollegaer så har jeg også lært å komme meg gjennom ganske så mye. Altså, jeg har en drøm om at livlaget skal fortsette å utvikle seg, fordi det skaper ungdomskraft, og det gjør det i hvert fall i Groruddalen, hvor vi trenger det mest. Her er ungdommer veldig nysgjerrige og ivrige på å få jobb, så det er det livlaget gjør, og jeg ønsker at det bare fortsetter som det er. Så er det summen av det vi gjør sammen som blir resultatet her. Og det er det som gjør det så innmari vakkert. Ungdom er med i alle ledd. Det er ikke noe sånn at det sitter noen voksne og rigger til, enten om det er fra kommunalt eller idealistisk hold. Her er det en sammensurium mellom samarbeid med næringsliv, det kommunale, med frivilligheten, med kriminalomsorg, med skole, med NAV. Altså, alle har plass da. Det er vakkert. Oslo kommunes frivillighetspris 2022. Det er veldig god. Jeg tenker, den sier mye den videoen der. Den ble laget i forbindelse med at vi var så heldige å få frivillighetsprisen i Oslo i fjor. Noe vi følte veldig stor ære rundt. Bare noen måneder etterpå så ble en av de ungdommene som har vært med mest i livlaget, Hasnein, kåret til årets unge frivillige, eller årets frivillige på nasjonalt plan. Så vi fikk en enorm oppmerksomhet rundt dette med frivillighet og hvordan vi kunne løse ut frivillighetsinnsats hos unge mennesker som kommer fra andre kulturer, eller har foreldre med ståsted i annen kultur. Da. Og det er ganske interessant, fordi at livlaget har jo... Altså, problemet her er at vi har alt for lite tid til å gå inn på dette. Jeg skal ikke gå inn på det, men vi rekrutterer jo i september, når vi plukker epler, så er det jo et sted mellom 500 og 800 ungdom som er ute i hagen og plukker sammen med oss. Og det er folk fra fotballag og skoleklasser, og det er liksom alle kan bli med, og de stiller opp i kø for å få lov til å være med. Vi plukker jo nærmere 150 eplager bare i vårt nærområde, og i fjor hadde vi totalt nesten 35 tonn epler for henne som vi lagde eplemostad. Så dette er jo også sirkulær økonomi og bærekraft, og det skal Sahil få lov til å si noe om i den panelsamtalen etterpå, men dette handler om å utdanne ungdom til å skjønne at initiativ for noe større i samfunnet også er et initiativ for deres egen utvikling. Og det handler om at ved å bruke ressurser som ikke blir brukt ellers, så kan man lage faktisk et helt nytt konsept da, som skaper arbeidsplasser for ungdom. Ikke bare planter vi tusenvis av trær gjennom et samarbeid med Bykuben i Oslo kommune, men vi skjøtter dem, og vi plukker fra dem, og vi lager eplemost, og så har vi en butikk på Stovner-senteret, som vi får låne gratis av Citycon, hvor de jobber opp til 45 ungdom hver uke, som selger denne eplemosten og får arbeidslivserfaring gjennom det å stå der. Og det er jo også frivillig arbeid. Så dette har blitt en bevegelse som er, for Stovners del, helt, tror jeg, avgjørende for hvordan veldig mange av de som før ikke kjente hverandre på tvers av den demografiske skillegrensen som går der. Altså, bydel Stovner, det bor nesten 34 000 mennesker der. Det regnes som 6 forskjellige delbydeler, hvor alle har sitt eget eierskap til sitt lille geografiske sted. Det forsvinner mer når folk møter hverandre på tvers av kulturer og aldre og geografiske skillelinjer. Så livlaget er ikke bare eplemost og at folk skal jobbe seg gjerne i september. Det er et svært samfunnsmessig påvirkningsorgan, rett og slett, som gjør at folk møter hverandre og får et helt annet forhold til sin egen eksistens i samhandling med andre. Da. Så dette kunne du prate veldig mye om, men jeg tror du skal hoppe over så vi får Sahil inn på banen ditt nå. Fordi her har vi Sahil, da, stående på Jonstorvet. Vi har jo masse stands og sånt, så det er ikke bare på Stovner vi er. Altså, vi er overalt, og i fjor var vi på Dyrskun. Vi har vært i Gvarv og presset epler, vi har vært på Vale på Skjærhallen, vi er i Lillestrøm, sånn at det skal Adrian komme tilbake til litt etterpå, fordi vi har jo denne eplepressa som han er ansvarlig for. Men Sahil er en av nå 7 trevoktere som er ansatt gjennom Oslo kommune, gjennom en sånn internfaktureringssak, så livlaget kan ansette dere, men dere får lønn av Oslo kommune, for å plante trær, skjøtte dem og reise rundt i private hager. Og Sahil, fortell litt om det å være trevokter. Ja, det å være en trevokter, det vil jeg starte med å si, det er en ære og en glede. Det er ikke mange som får den erfaringen vi får på vår alder, om alt, fordi det er ikke bare at vi planter et tre, men det er hvordan vi passer på det også, for det er et annet liv. Det er ikke bare et tre, men det er et liv også. Vi passer på det, vi beskjærer det når det trengs, og vi putter på stammebeskyttere, sånn at ikke rotter kommer og spiser på stammen og sånn. Så det er mye mer enn hva folk ser. Så det er liksom på innsiden, det er da du lærer mye, det er da du forstår virkeligheten av det.
Og vi har jo mange oppgaver som trevokter. Nå i disse tidene her det mye av beskjæring, at vi steller trærne, at de har riktig, at de vokser riktig. Men nå skal vi gå mer over til å vanne trærne vi har plantet allerede, og ta vare på de og plante nye trær. Men trevokter, hva egentlig en trevokter? En trevokter en som passer på et tre. En som lever med treet. At liksom treet en del av dagen din. At du må huske, jeg passet på det treet. Har han fått nok vann? Husket jeg å gjøre det riktig? Husket jeg å gjøre det riktig? Fordi du har et ansvar, liksom. Og den følelsen jeg bærer på liksom veldig stor. Jeg føler ikke mange kan bære på den før de har liksom prøvd det selv. At de kan si jeg har plantet et tre, men de vet ikke hvordan man gjør det egentlig. De tror det bare å putte et tre i bakken. Men det mange, mange ting man lærer, og jeg har blitt kjent med mange. Vi jo 7 trevoktere nå, og vi og beste teamet du kan finne. Vi bare koser oss på jobb, men samtidig så jobber vi. Fordi det det livflagget også handler om. Ikke at bare at der, gå og gjør dette, men at imens vi gjør det, så det et møteplass. Jeg blir kjent med en annen person, og jeg lærer om den, den lærer om meg. Det sånn jeg føler frivillighet burde være. Ikke at frivillighet sier at ja, du skal jobbe i butikken min, gå og gjør selv den. Men at liksom du får noe ut av det. Og jeg veldig glad for at jeg jobbet frivillig for livflagget. Og trevokter, det et konsept som et veldig stort konsept som vi prøver å spre ut. Vi laget et nytt team i Haugestua nå. Nå har vi et team i Stovner og et team i Haugestua. Jeg har hørt vi har så dårlig tid, så jeg vil ikke snakke for mye. Det går bra. Ja, vi kan jo kanskje se kjapt den lille videoen bare fra trevoktergjengen, Adrian, så vi sitter. Akkurat så, nå så er vi på video fra Stovner senter. Og grunnen til at vi her fordi i sommer så hadde vi mange ungdom på sommerjobb hos livflagget, der vi blant annet drev med å plante epletre, som vi ser her. Det er alt fra kantinka-epler til kanelepler vi har plantet her. Vi nå driver og plukker epler fra epletrærne her i Stovner senter-taket. Vi ungdommer plukker disse eplene. Og det gjør sånn at vi skaper et veldig bra sosialt nettverk med hverandre. Før så kjente ikke vi alle hverandre, men nå har vi hatt et så bra vennskap at vi på en måte en familie her i livflagget. Nei, årsaken til at vi støtter dette prosjektet, det på bakgrunn av at vi ønsker å utgjøre en forskjell for samfunnet og nærmiljøet. Og når vi ser hvordan vårt bidrag og hva det gjør over tid, hvordan det sysselsetter mennesker og hvordan ungdommene får en ny hverdag, det en kjempeverdi for oss i Citycon og Stovner senter. Vi har jo trevokterne våre som liksom spydspissen av de som planter trær og steller trær, som reiser rundt i Oslo og lærer andre ungdom og voksne det å plante trær og hvordan man skal skjøte frukttrærne sine. Så det har blitt et enormt konsept. Og i tillegg har vi en butikk inne på Stovner-senteret som Citycon sponsorer oss med, som heter Stovnerhagen, hvor masse ungdom får arbeidstrening og å kjenne på kraften av at et eple som egentlig skulle råtne, kan bli en kjemperessurs og gi nesten familiær stedstilhørighet hvor ungdom og voksne møtes i fellesskap og skaper en framtidstro som gir folk muligheten til å liksom kjenne at de verdt noe i samfunnet. Gruppebildet. Ja, vi foran synes det et eventyr, mange, mange eplekasser fulle av modne epler. Det det. Det som veldig, før du slipper til Adrian, så må jeg bare si det at det å samarbeide. Jeg jobber i Oslo kommune, og det har kanskje vært en premissgivende faktor for at dette her går. For jeg får lov til å bruke mye av arbeidstida mi, i tillegg til all frivilligheten jeg bruker, inn i dette, fordi det ungdomsarbeid. Og det jo, vi blir jo bedt om å tenke utenfor rammene når vi jobber i Oslo kommune, men Oslo kommune jo et system som livredde for at folk handler utenfor rammene. Men jeg har alltid vært en sånn litt motstrømsperson der, sånn at det å koble sammen næringsliv og frivillighet og det kommunale sammen og tørre å spille hverandre gode, det har vært veldig premissgivende for hvordan dette har utviklet seg. Og det at det har vært en konstanthet i det, at jeg har stått i det, selv om det har vært vanskelig i mange ganger, og fortsatt å tro på det, og at folk bare har sett mer og mer at dette har livet rett, så har det gjort det til et konsept som på en måte kanskje til etterfølgelse, vil jeg påstå, fordi at det å tenke utenfor ramma, og det å gjøre hverandre gode på tvers av de skillelinjene. Adrian, gleder meg til at du skal fortelle litt om den nydelige eplepressa vår, og også litt om deg. Jeg heter Adrian. Jeg ble kjent med Osmund for 5 år siden gjennom å faktisk møte han i en eplehage. Det jo en unik opplevelse, for jeg har Asperger og ellers ikke gjort noe særlig før i livet.
Men det å møte Åsmund ga jo rett og slett en ting man aldri kunne fått I livet ellers, og det jo tro på seg selv. Og møteplasser hvor man kan bli kjent med andre uten å være stemplet som den som udyktig I samfunnet. Og I de siste 4 årene så har vi jo, som dere også så I starten her, fått Norges eneste fullskala mobile fruktpresse. Og den reiser vi rundt med her og der og plukker epler og presser epler sammen med lokal ungdom der vi Det jo, hva kan man si, som jeg sa I videoen, unikt at en eplepresse som, ja, hva det for noe 1000 liter I timen. Så Sahil jo med på det også. Ja, I Brasil, mange, mange minner. Mange bra, men noen dårlige også. Nei, jeg vil ikke si dårlig akkurat, men ja, det har vært vanskelige, harde tider. Men som Åsmund sa, jeg lever med ordtaket «tro kan flytte fjell». Ja, det bra sagt. Altså, dette den eneste fullskala mobile eplepressa I Skandinavia, så vidt vi vet. Og det å tråkke opp det, det sporet der for mattilsyn og andre sånne instanser som aldri har vært borte I det før. Bare biltilsynet som ikke liksom chassisnummeret, hvordan ikke sant? Det var bare... Når vi kjøpte dette her, så tenkte jeg at det skal være lett å sette I gang med. Det har det ikke vært. Men vi har takket være Adrians, og kanskje Asbergeren spiller en rolle der, det vet jeg ikke, men den der ekstreme arbeidskraften du har vist... Til å være uføretrygda og bli stemplet som samfunnet, av samfunnet at dette et menneske som ikke kan delta litt. For det stemplet får man jo når man blir på en måte båsatt. Og man må jo ha båser selvfølgelig, men det ubehagelig å være I dem. Og det, du har jo, den arbeidskraften du har jeg aldri sett maken til. Og det mener jeg kan være sånn sluttord her, at det finnes så mye I hver og en av oss som fortjener å få livets rett. Ved at noen ser dem. Da. Og det Liv Flaga gjør, å gi folk muligheten til å bli sett. Og det synes jeg Altså, kan jo ikke jobbe med noe bedre enn det. Så for meg det essensen av hva Liv Flaga Vi gjør hverandre gode, fordi vi tør å samarbeide og gi hverandre de rommene som dette prosjektet skaper. Dere ikke enige I det? Jo. Ja. Så det tenker jeg at blir sluttordet, for nå jo klokka 1 på. Vi klarte faktisk å holde tida til og med, og det hadde jeg aldri trodd. Ja, vi rekker ikke mer. Det ikke dårlig, altså. Ja. Så bra, fantastisk å høre. Og virkelig en glede å høre på det. Her var det bundet sammen. Dere jo et lag. Dere får ta opp hver deres. Får vi hjelpe dem sånn? Nei, jeg tror det bare... Jeg tenkte kanskje det var lei av det. Det så det jeg tenkte jeg skulle si. Jeg har drukket nok eplemost på jobb, kanskje. Så bra. Som dere vet, så jo prosjekter via DAM finansiert av overskuddet fra Norsk Tipping, I hvert fall deler av det, kanskje ikke hele. Det burde det kanskje vært, men hvem vet. Men slagordet til Norsk Tipping gi drømmen en sjanse. Jeg tror det vi har sett I dag gode eksempler på det I hvert fall. Tor Gjermund Eriksen, som kjent for dere fleste som tidligere kringkastningssjef, men nå du administrerende direktør I Norsk Tipping, og overskuddet da deler av det, går til stiftelsen DAM som vi da deler ut gjennom dette. Så vi hører gjerne litt om dine tanker, Tor Gjermund. Vær så god. Takk. Takk skal du ha. Dette har vært den siste halvtimen, en fantastisk, en nydelig halvtime. Jeg klarer ikke å la være å kommentere det, for det første så, når jeg så Christian Radich, jeg har nemlig en personlig drøm, og det en gang å seile over Atlanteren I egen båt. Jeg har kommet meg til Skottland og Orkenøyen og Shetland, men jeg skal en gang I livet seile I egen båt over Atlanteren. Og så var det jo Liv Flaga. Der, når dere så den eplepressa gå, kunne dere nesten skimte huset mitt. Der jeg har vokst opp, og der jeg har bodd cirka 50 år, Åsmund. Og familien min har bodd I 100 år I bydel Stovner på Høybråten. Helt fantastisk å høre dere snakke om det prosjektet, Adrian og Sahil. Vi har alle en drøm. Da mora mi døde nesten 90 år gammel for et par år siden,
så sa hun til meg de siste dagene hun var I hvert fall våken. For hun har vokst opp cirka 500 meter herfra, opp på Grünerløkka, og da var ikke hipsterne som rådet I 30-tallet. Hun var barn på 30-tallet, ble voksen på 40-tallet. Og så sa hun til meg at, vet du hva, Tor Gjermund? Alle mine drømmer ble overoppfylt I løpet av mitt liv. Det var ikke mulig å tenke seg da jeg var barn på Grünerløkka på 30-tallet. Ja, hva drømte du om da, sa jeg. Jo, tenk om jeg kunne få en ettromsleilighet alene. Tenk om jeg kunne få en jobb som en ung jente. Det var drømmene den gangen. Så vi preges av vår generasjon, selvsagt. Og alle bærer vi vel på en liten... Vi har en drøm om å hjelpe andre å oppfylle sin drøm. Og der håper jeg Hans Christian og hele Dam, Stiftelsen Dam, at der har vi et fellestrekk. Norsk Tipping og Stiftelsen Dam. Bidra til at andre kan oppfylle sin drøm. Jeg elsker uttrykket «gi drømmen en sjanse». Kanskje var det derfor jeg hadde lyst til å begynne å jobbe I Norsk Tipping for et halvt år siden. Selvsagt for oss så det den enkle utgaven av det, drømmen om å vinne en lottogevinst, som igjen kan bidra til å realisere noen andre drømmer, men også mange andre drømmer som Stiftelsen Dam og vi bidrar til. Tanja Sveen jobber I Norsk Tipping. Hun teknolog. Hun hadde en drøm om å lage en chatbot som kunne snakke med spillerne om ansvarlig spill og god spilleadferd på en automatisk måte og bidra til å hjelpe folk å håndtere det. I fjor fikk hun en global innovasjonspris for dette. Og kom hjem stolt og rett og slett gjort verden til et bedre sted. Forrige uke så vi at statsministeren Jonas Gahr Støre, det var en bedre uke for han for øvrig, dele ut 125 millioner ekstra fordi Norsk Tippings overskudd hadde vært ekstra stort til barn, til barneidrett, til organisering og trenere og ledere, sånn at barn som kanskje ellers ikke ville fått muligheten til å være med på aktiviteter og ha gode ledere kunne delta, kanskje fordi foreldrene ikke hadde ressurser til det. 400.000 barn I Norge innom fotball. Mange flere hundre tusen innom idrett. Det hadde ikke blitt noe av hvis vi ikke hadde hatt trygge, gode ledere og trenere som hadde en drøm om å gjøre en god jobb. Det skal vi bidra med. Og I prosjektet til Stiftelsen Dam som heter Express, så behandler dere I ekspressfart behov for gode prosjekter som kanskje startet med en drøm. Så det en stor glede og stor ære å være her og feire dere, for dere gjør det I dag, fordi vi I fellesskap bidrar til at mange andre får lov til å realisere sin drøm. Så folkens, fortsett å gi drømmen en sjanse. Takk. Konferansieren går på scenen igjen. Tusen takk for det, Tor Gjermund. Vi skal nå over til paneldiskusjon, men før, og det vel noen som skal få opp noen stoler her, tror jeg. Vi skal ha opp et panel. Du skal få lov til å komme opp, Tor Gjermund, men du skal også få med deg litt saft og væske. Og noe godt attåt. Så får vi opp noen stoler, sånn at paneldeltakerne skal få sette seg ned. Tor Gjermund skal komme opp igjen. Så skal Jarle komme opp, Finaril, Sahil, Jarle og Pernille. Vær så god. Bare kom opp og sett dere etter hvert som stolene kommer. Det settes opp 4 skinnstoler på scenen I en halv sirkel. Der kommer en til konferansieren også. Jeg sitter der. Ja. Free sitting. Skal vi se. Deltakerne I panelsamtalen finner plassene sine. Pernille, vi mangler en stol. Sett deg der, du.
Kan jeg stå litt sånn henslengt her? hvis det går bra. Så flott. Ja, det har vært noen spennende innledninger, og nå tenkte vi skulle snakke litt grann om både erfaringer dere har sammen, og hvordan vi kan få mer av dette. For det tror jeg vi veldig enige om, at dette må vi ha mer av, egentlig, alt som har blitt vist i dag. Jeg skal starte litt med deg, Jarle, helt med. Dere forsøker jo å få deltakere inn i det ordinære arbeidsmarkedet. Vi snakker jo om helt vanlige arbeidsplasser, og sånn som dere forklarte. Hvorfor er akkurat det så viktig? Det fordi vi opptatt av ordentlig inkludering, og at ressursene skal bli sett, at man ikke bare tenker på målgruppen, som med utviklingshemming, som en utgiftspost, og det var det, og noen vi skal ta oss av. Og aller best så blir det synlig nettopp når man kommer inn i ordinært arbeidsliv. Så elsker vi også det. Vi prioriterte til å begynne med særlig de synlige arbeidsplassene, sånn at når du kommer og henter barnet eller barnebarnet ditt i barnehage, så kan du godt møte en med utviklingshemming som jobber der, eller ikke. Og det samme, sant, om det på McDonald's, om det på sykehjem, om det på skole, og så videre. Så synlige jobber har vært veldig prioritert. Og det bidrar nettopp til at folk ser annerledes på denne gruppen. Og det fortjener de. Ja, absolutt. Det tror jeg viktige poenger. Finn Arel fra tegnspråklig vernepleierutdanningen. Personer med funksjonsnedsettelser, de tar i mindre grad høyere utdanning enn andre. Ut fra det du har lært, hva er de største barrierene for at som gjør at flere, altså hvordan kan vi få ned barrierene for at flere tar høyere utdanning? Hva tenker du om det? Ja, et enkelt svar på det er at det som prosjektet tegnspråklig vernepleierutdanning, altså de utfordrer løsningen her. Mennesker med funksjonsnedsettelse fra de født. Barrierene er der allerede fra barnehagen av. Den starter i grunnskolen, på videregående, ungdomsskole. Så vi må starte allerede når ungene blir født. Og en av årsakene til at vi valgte kvotering er at nettopp da, på grunn av at mange døve ikke har god tilrettelegging i opplæring på videregående skole og grunnskole. Og det samme gjelder også for andre flere funksjonshemmede grupper. For de møter masse barrierer, og mangelen er at funksjonshemmede blir ofte definert som et problem som skal løses. Så til Windjammer, Pernille. Ja. En måned. Ja. Fantastisk. Er ikke det kort da? Altså, er det nok? Godt spørsmål, men jeg tenker vi jo i en privilegiert situasjon hvor vi faktisk får lov å være med de fantastiske ungdommene som vi tar med oss 24 timer i døgnet, med tid og kunnskap og kompetanse til å bli kjent med dem. Til å høre, dessverre så er det mange som har et veldig negativt mestringsnarrativ, en fortelling om seg selv, og være med på den reisen hvor de endrer det, hvor de retter seg opp og tenker, yes, jeg er god sånn som jeg er. Jeg har fått til. Jeg har fått venner. Det er en veldig sterk reise, og vi opplever jo at de aller, aller fleste, nå har vi gjort ferdig 18 tokt, det er nesten 600 ungdommer, kommer ut med følelsen av at jeg har mestret noe, og jeg tror på meg selv. Så vi tenker at det er en start, men vi er også avhengig av et godt samarbeid med støtteapparatet rundt, for at denne følelsen skal vare. Kan fortsette. Ja. Veldig bra. Sahil, yes. Jeg trenger litt hjelp med epletre hjemme, altså. Men vi tar det en annen gang. Hva er den viktigste faktoren for å få rekruttert ungdommene inn i livlaga? Altså, er det lett? Jeg vil si det er ulikt fra person til person. Det er liksom, når du innser hva livlaga egentlig er. Så første gangen jeg kom, var jo at vennene mine dro med meg. De sa, kom, la oss bare prøve det ut. Og jeg hadde ikke så lyst. Men med en gang jeg var der liksom, og jeg bare følte den energien, og jeg lærte det jeg lærte allerede på første dag, så var det liksom jeg av vennene mine som ble igjen. Så de bare gikk ut, for de så ikke liksom det store bildet. Men når du liksom innser hva de flagget er på ekte, liksom det store bildet, hvor det kan føre deg til, og hvor mye de hjelper deg, og du hjelper liksom alle rundt,
det løfter jo hele nærområdet også. Så jeg vil si, når du liksom moden nok til å innse stort bilde og tenke langt fram. Mm. Bra. Tor Gjermund, du har jo ikke fått med deg alt, men og jeg vet at du helt sikkert ikke vet om alle prosjektene som norske tippemidler går til. Men hvis, hadde du en anelse om at det var denne type prosjekter som Stiftelsen Dam hadde? Hva tenker du om det? Jeg hadde jo en anelse fordi jeg har vært på besøk hos dere og møtt deg og, møtt dere, og dere har fortalt om det. Og det klart at jeg må jo ile til å si at det, jeg veldig glad i det oppdrag Norsk Tipping har, men det jo først og fremst et helsepolitisk virkemiddel det også, at vi skal begrense spillproblemer. Og så vet vi at det spill, og for de aller fleste av oss så representerer det et engasjement og en fin drøm, ikke sant? Men i Norge så men det også farlig for noen. Og så har vi heldigvis, dette det beste ved det norske fellesskapet, tenker jeg, at vi har organisert det på den måten. Og så vårt oppdrag å drive dette på en ansvarlig måte, og så går ingen av pengene til Malta, men alle pengene går til gode formål, til dere, til idretten, til kultur. Og jeg synes at det en felles nevner her, fordi for det første det jo ekstremt viktig for hele oppslutningen om den modellen, at folk i Norge, skal denne modellen bestå, så må folk i Norge være glad i Norsk Tipping og det oppdraget. Og der det jo en veldig viktig sammenheng med hvordan dette overskuddet brukes. Og så det en fellesnevner her, for at jeg drømmer om å seile som vindjammer og kanskje andre ting, men vi så forskjellige, så det å ha denne type prosjekter, ildsjeler et ord som jeg liker, som lager et fellesskap, inkluderer, vi hørte Adrian og Sahil snakke her i sted, men det jo ikke alt som passer for alle, så det at vi har et stort mangfold, og at dere bidrar til det, helt fantastisk. Ja. Det jo deltakelse, aktivitet og mestring, Stiftelsen Dam. Vi blir ofte assosiert med helse, og med helse så ser vi for oss sykehus og leger og sykdom. Og så vet vi jo det at helse, det skapes jo et helt annet sted. Og det jo på denne arenaen, ved å delta og være med og kunne mestre. Jeg skal litt tilbake til deg, Jarle, for det, vi hører jo mange flotte historier om vellykka ansettelser, og så jo samtidig bildet det at det alt for mange som ikke får den sjansen. Og vi hører at arbeidsgivere likevel vegrer seg. Den statistikken som ble vist fra Danmark tror jeg nok ganske gjeldende også for norske forhold. Hvorfor tror du arbeidsgiverne vegrer seg for å ansette mennesker med funksjonsnedsettelser i arbeidslivet? Har du gjort deg noen tanker om det? Jeg tenker at det en form for fremmedfrykt, altså frykten for det ukjente, liksom sånt. Hva det vi går inn i? Blir det en større utgiftspost enn det vi kan tåle? Så når helt til å begynne med, så var det vanskelig også å rekruttere arbeidsgivere til oss. Det var noe som meldte seg på veldig kjapt, men så stoppet opp, og så må vi kjempe for det. Situasjonen i vårt prosjekt annerledes nå. Det veldig lett å få med arbeidsgivere. Men det har ikke vært sånn hele tiden, så da jo spørsmålet, hvorfor ble det lett? Det fordi at de gode historiene sprer seg. Så det kjempeviktig. Så når man gjør gode ting, så da må man ikke bare gjøre det i det stille. For det, lager man noe rundt det og får spredt det, så melder flere seg på. Så det jo ikke bare gode arbeidsgivere der ute, det det jo ikke. Og vi har noen våre strategier for å styre under de dårlige, men det så grådig mange gode. Så da blir dette bra. Men de trenger jo de trenger noen som bidrar til å dempe denne frykten. Men her det jo sånn at de erfarer jo at det lønnsomt for arbeidsgiveren, og de tenker, det skal det være. Det helt grunnleggende i vårt konsept også, det skal være lønnsomt for arbeidsgiverne. Det skal ikke bare være sånn at de ansetter en maskott, og så skryter det, og så stopper alt det. Nei, vi vil at det skal fortsette, utvides. Ikke sant. Christian Rad. Så det jo stort behov for arbeidskraft i Norge. Finarell, det konseptet som dere har på Universitetet Sør-Øst-Norge,
det en modell som kan utvikles videre? Kommer det nye kull? Kan dere flytte konseptet til andre utdanninger? Hva tenker du om det? Ja, jeg tror absolutt at det mulig, og jeg tror også det samme konseptet kan overføres til andre områder, til andre utdanninger, eller til arbeidslivet for eksempel. Og så tenker jeg at dette prosjektet som vi har hatt, det dreier seg om å få døde, altså at døde som var vernepleiere, at de skal bli vernepleiere og levere sin tjeneste til tegnspråklige mottakere. Så det var et klart behov, og det var en klar etterspørsel. Mens for andre grupper, så er det jo ikke jeg som vet hva slags behov der ute, som er der ute, og hva som vil fungere. Så det er forskjellige grupper som da må tenke selv, og som vet hva som trengs. For eksempel, hva kan blinde være spesielt behov på? Er det spesielt behov for blinde som kan jobbe med blinde? Som da kan være godt at en utdanning kan dekke mye av det, for eksempel. Så da må alle kunne svare på dette selv, så dette handler jo om at man skal kunne representere arbeidsgivere, og arbeidsgivere selv må føre tilhørighet til en gruppe, og da har man ikke den fremmedfrykten. Og egentlig så enkelt. Christian Radich er jo, altså jeg skulle gjerne vært med Christian Radich selv, men det er ikke så mange Christian Radicher da, og sånn som Windjammer kunne jo vært utviklet og spredt videre. Men det er jo kanskje mange andre arenaer man kunne tenkt noe av det samme, eller gjort noe lignende. Hvis man har lyst til å gjøre noe lignende, selv om kanskje ikke akkurat på en seilskute, har du noen tanker og råd om det, hvordan det kan gjøres, Pernille? Altså, vi er jo veldig heldige som har Christian Radich, det er jo det viktigste verktøyet jeg kanskje har sett i sammenheng med programmet vårt. Men jeg opplever jo at essensen her er at det å se på det uforløste potensialet som ligger i ungdom som ramler utenfor, finne et konsept som man har tro på at man kan videreutvikle, litt sånn som Liv. Jeg synes det var et fantastisk opplegg. Men jeg tror det er viktig at man tenker gjennom at man har altså ser ungdommen søke og finne frem og avdekke det uforløste potensialet. Vår erfaring er at ungdom gir tilbakemelding på at det å bli sett, det å bli tatt på alvor. Og da tror jeg kanskje man kan få til hva det måtte være hvis man har de nøkkelelementene med. Altså for det er flott, flott ungdom som har ramlet mellom stoler som opplever å ikke ha kommet noen vei. Og ved å ta det innover seg og sette et opplegg i system, så tror jeg både Christian Radich, det kan være epleplukking, det kan være, ja, jeg tror kanskje bare fantasien stopper. Men det er også faktisk tørre å ta tak i ungdommen, for de kommer inn der med veldig ulik pakket bagasje, og det er muligheter i alle. Ikke sant? De skal bare få en arena til å føle seg trygg nok til å vise det frem. Så i Liv Laga, da dere vant frivillighetsprisen, da sto vel ungdommen i kø, da var det vanskelig å svelge unna alle som ville være med, eller? ja, etter vi vant frivillighetsprisen som Liv Laga, fikk vi mye oppmerksomhet, så vant vi en av ungdommen i Liv Laga, Hastein, også en pris, nasjonal frivillighetsprisen. Så vi fikk veldig mye oppmerksomhet i fjor. Klarer dere å holde det samholdet fortsatt, til tross for famen, ja, berømmelse? Fordi det handler ikke om liksom at det er ulikt, kan jeg si, at du liksom viser interesse for at liksom, du vet, jeg har blitt kjent, jeg kan få penger ut av det, jeg kan tjene på det, og liksom jobbe fordi du vil jobbe, er to forskjellige ting. Og man merker det ganske kjapt. Men samholdet er det like, vil jeg si. Fordi vi har samme, de jeg jobber med er akkurat samme som i fjor. Men at det kommer nye folk inn, og vi tar imot alle sammen, uansett om de kom nå, eller i går, eller i fjor, vi tar imot alle sammen. Men liksom, de som vil få noe ut av det, blir igjen, og de lærer av det, men de som ikke vil, kan, de går liksom. Men jeg anbefaler alle til å teste ut noe i hvert fall. Om det er Windjammer, eller om det er Liv Laga, så føler jeg ungdommene, alle har en sånn usynlig sekk i ryggen på ryggen. Så det er noen som er tungere enn andre, så jeg føler sånne ting kan hjelpe mange. Ja, tror du vi kan få mange flere sånne prosjekter gjennom Mille fra Tom fra Norsk Tipping, Tor Gjermund? Ja, det håper jeg da, og så sitter jeg og tenker på at
Vi har nærmest et ordtak I Norge som vi må ta litt oppgjør med, og det at drømmer gratis. For drømmer ikke gratis å realisere. Frivillig arbeid, da gir folk og får ikke penger for innsatsen, men vi trenger ressurser. Vi trenger fagpersoner, vi trenger eplepresse og trenere. Så drømmer som skal realiseres, inkludering, involvering, det Sahil forteller om, det krever at vi tar et fellesskap, tar et ansvar, og at vi sørger for at frivillighet og drømmer også kan finansieres på en sunn og god måte. For det utløser så enormt mye engasjement og frivillighet. Så I svaret vel, jeg håper virkelig det, og jeg tror det også. Ja, ikke sant? Veldig bra, og jeg tenker jo dette, altså dette å synliggjøre denne type prosjekter, og som du sier, ja, det, altså drømmer, det kommer ikke gratis. Så en refleksjon jeg gjorde i dette jo at en ting at det krever ressurser å rigge det, og de som ansvarlige som rigger prosjektene, men det krever ganske mye mot å stå på kraft og delta. Altså disse ungdommene og voksne, unge voksne som deltar, altså de jo modige. I det og tør å satse og få trygghet til å satse absolutt så den biten jo vi snakker bare sånn helt til slutt og den kan dere egentlig hive dere på for det har jo vært litt snakk om denne og det ble jo også nevnt dette, blant annet med Liv laget dette offentlige samarbeidet altså frivillighet versus det offentlige ofte så roper vi jo på NAV eller andre offentlige ordninger særlig kanskje organisasjon som jeg selv en del av Men her det jo entreprenører, det det frivillige. Hva tenker dere om det I forhold til altså, frivillighetens rolle versus det offentlige? Har dere gjort noen tanker om det? Kunne vi fått dette I offentlig regi, eller det nettopp frivilligheten, det ideelle entreprenørskapet som gjør at dette skapes? Har dere jo tenkt noe om det? Nei? Bare helt... Ja. Vi må aldri tenke at det offentlige skal gjøre alle de oppgavene. Å være frivillig og delta jo også en gave. Men de kommunene, de holdt på å si, frivillighetsrådene, stiftelser, næringsliv, organisasjoner, og det offentlige må legge til rette for at denne frivilligheten skal kunne ha ressurser, utstyr. Tenk på anlegg I Norge. Kulturhus, idrettsanlegg, skoler uten å ha disse anleggene, så hadde det blitt mye mindre frivillighet. Men jeg tror ikke det noen god visjon eller ambisjon å erstatte frivilligheten med å få alt inn til 8-4 og på lønnstrinn et eller annet. Det tror jeg ikke noe særlig lurt og heller ikke ønsket. Nei. Så kombinasjonen. Kombinasjonen. Finarer. Jeg har også tenkt mye på dette her selv. Vi har jo etablert virksomheter hvor det kun døve ansatte. Og en av våre virksomheter også registrert I frivillighetsregistret. Men det også et aksjeselskap. Så jeg tenker at det veldig flytende grenser. Man kan godt ha private virksomheter som også vedtektsfestet I ideelle non-profit målgruppene. Så for meg så det et uttrykk for frivillighet også. Det noe med at vi som frivillighet, vi velger organisasjoner som en del av det å kunne skape endringer, sosiale endringer. Så da blir det ofte at det å drive en bedrift som et verktøy for å kunne gjennomføre, og da det også mer fleksibilitet enn å være låst til et system som har kun sine rammer. Pernille? Jeg tenker også at vi jobber jo mye med videregående opplæring, med oppføringskontor og med NAV, og det jo alle representanter for det offentlige, og det å være I en god dialog og se hva kan vi bidra med sånn at deres brukergruppe og ungdom og elever ikke ramler ut og ikke havner I utenforskap, og finne ut av å ha god dialog rundt finansiering knyttet til det. Hva kan vi tilby, hva koster det, og hva sitter dere igjen med, og ikke minst hva slags reiser det ungdommen, hva slags erfaringer tar de med seg for å kunne da forhåpentligvis fullføre videregående skole, og det ser vi at de gjør, mange, men også komme seg videre og kanskje også ut av NAV-systemet. Så her tror jeg på god dialog og samarbeid og finne de rommene for handling for å løfte I fellesskap.
For det handler jo også om den muligheten til å kunne ta dette videre, ikke sant? Altså ta med seg erfaringen og bygge videre på det, og da trenger man jo ofte noen medspillere på veien. Nei, jeg enig. Jeg føler god dialog og samarbeid, det det som skal ta oss langt. Gjør det. Altså det som vi har gjort jo i hovedsak åpenbart et offentlig ansvar. Så Stiftelsen Dam kunne jo stoppet der og sagt nei på den bakgrunnen, men så det like åpenbart at det offentlige ikke har tatt det ansvaret. De har hatt i 30 år en modell som heter varet til rettlagt arbeid i ordinær virksomhet, som åpenbart ikke virker for denne gruppen. Så da har det jo gitt midler, og så har det skjedd ting, og vi som sosial entreprenør har satt i gang ting, som nå da har ført til at Stortinget ved to anledninger har vedtatt at basert på den helt med modell, så skal det utvikles en ny ordning i NAV. Og det synes jeg er veldig vakkert, at dette her er samspillet mellom det offentlige og ideelle aktører. Vi skal runde av der, men ideelle aktører har jo vært den som har gått foran i generasjoner. Altså det har jo vært ofte sånn at ideelle aktører, vi vet hvor skoen trykker, vi vet kanskje hva som skal til, og så kan de ideelle aktørene starte opp, og så får man til et samarbeid. Eventuelt noen ganger bør det være et offentlig ansvar og kan ta over. Så jeg tenker jo det er en fin avslutning til, fikk jeg plakaten her, at jeg hadde gitt den ut igjen. Det er en fin avslutning på denne samtalen. Det var veldig hyggelig å være sammen med dere i dag og høre om disse flotte prosjektene. Jeg tror vi må ha en møteserie over lang tid for å høre om flere prosjekter. Men tusen hjertelig takk for at dere ble med oss i dag. Og vel hjem til både seilaser og eple, vår og høst og alt som er. Og så får vi ønske alle studentene lykke til. Jeg vet ikke om det eksamenstider snart, men i hvert fall, ettersom jeg skjønner, så skal de ut på utveksling, så det mye som skjer der. Og håper at dere får masse nye potensielle både arbeidstakere, men ikke minst arbeidsgivere som ansetter flere fra helt med. Tusen hjertelig takk skal dere ha. Deltakerne på panelsamtalen reiser seg og går av scenen.